Edwin var en spiller som jeg... Han spilte jo på Sharps i nigeriansk Premier League. Jeg synes han var helt fantastisk. Han hadde fart, han hadde teknikk, han var sånn uberegnelig. Du visste liksom aldri hva han kom til å gjøre med ballen. Kom opp på prøvespill til LSK, som en av to spillere da, som jeg hentet opp første gangen. Torgeir da startet opp som sportsjef i LSK. Han kom med sammen med Dosso. Og jeg mener at han var en suksess. Han var veldig uheldig med den skaden. Han leverte mål, han var morsom å se på. Det kom faktisk litt sånn interesse fra Frankrike og en del andre land som begynte å se på ham. Kom litt i skyggen av Anthony, for planen var kanskje at Anthony skulle komme inn og da bruke litt tid da, før han tok plassen til Edwin. Men Anthony fikk egentlig en flying start og så seg aldri tilbake, og det ble jo litt tøft for Edwin. Kombinert med skaden som gjorde at når kontrakten gikk ut med LSK, så dro han til Frankrike for å bli operert. Den operasjonen ble aldri helt bra. Dro tilbake til Nigeria. Tok da kontakt med meg og ville at jeg skulle ordne noe i Norge, og forsikret meg om at han var 100% frisk igjen, men jeg tror han bare var rett og slett for ivrig på det, fordi at han ville jo så gjerne. Han hadde en stor familie i Nigeria å ta vare på, så han sa egentlig at han var klar før han var klar. Jeg hentet han opp på prøvespill til Sandnes Ulf, og der var det åpenbart at han ikke klarte å løpe ordentlig en gang. Så da var det rett tilbake til Nigeria igjen. Og nå så spiller han faktisk fotball i, jeg tror det er i Gabon eller noe. Et annet land i Afrika. Og han har faktisk en drøm fremdeles. Og det er litt sånn vanskelig når man er en agent som også bryr seg om menneskene, fordi at han ringer til stadighet og lurer på om jeg da kan ordne noe i Norge, men nå tror jeg han har blitt en sånn 33 vel, og da er det ganske tøft å på en måte kunne finne noe til han i Norge igjen, men han sender jo meg hele tiden videoer og den biten der, og har veldig lyst til å ja, kunne tenke seg å komme tilbake. Men det er litt sånne historier da, som er litt tøffe når du vet hva de kommer ifra. Og han egentlig var en spiller som jeg tror kunne fått en veldig, veldig god karriere, hadde ikke vært for skadene. Og han var jo en showman. Han spradet rundt i den hvite dressen sin og gikk alltid og smilte. Og var virkelig en type da. Det var mange ganger jeg var hjemme hos han i leiligheten, og han skulle begynne å belære meg om alt mulig og forklare meg hvordan ting var, og veldig sånn som trodde at han visste bedre enn alle andre, og det var kanskje det som egentlig gjorde at han ikke kom ordentlig tilbake på banen etter den skaden, fordi LSK var jo tidligere ute med å tilby han en ny avtale, men da ville han ha så utrolig mye penger at det ikke var noe tema. Nektet han å signere på den nye avtalen, og hadde han signert på den nye avtalen, så blitt skadet, så er jeg helt sikker på at han hadde da kunne vært her og fått ordentlig opptrening og hatt den roen da, til å bli ordentlig frisk før han begynte å spille fotball igjen. Så han er en av de som jeg virkelig tror da, kunne blitt noe helt eksepsjonelt, men som ikke var en flopp i det hele tatt, for at han leverte jo, men det var andre ting som gjorde at han ikke tok det spranget og det steget som alle trodde han ville gjøre da.